jeg kjenner, jeg, som heter Helge. Sånn som Helge hadde det første gang han skulle gå i barnehagen, enda han hadde broren sin med seg. Her kommer det en liten gutt som heter Helge. Helge er 3 år. Han er sammen med mamma og storebror Fritjof. For Fritjof går i barnehagen, og i dag skal Helge få være med dit for aller første gang. Men Helge er ikke sikker på at han har lyst til å være med i barnehagen. Du, hvis du kommer hit, så er det sikkert lettere for Helge å hilse på oss. For han kjenner deg best, vet du. Skal vi si det sånn, Fritjof? Skal vi si morna til mamma, da? Helge, skal du også si morna til mamma? Sånn, da sier vi ha det, så finner vi plassene våre, hva? Nå skal Fritjof vise Helge barnehagen sin. Skal du ta deg, vet du? Så henger Fritjof opp sin. Nå kan Fritjof ta og vise deg badet, hvor vi vasker hender og går når vi skal fiske. Nei, det er best! Nei, nei. Hva gjør barna i barnehagen i dag? Noen leker med vann. Oi, det var dyre boble. Du er litt sepe, du. Eller sepe, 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 sepe. Eller sepe, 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 sepe. Noen leser. Og noen bygger med byggeklosser. Helge vil helst bare være hos storebror. Det er det tryggeste. Det er så veldig mange barn i denne barnehagen. Her er det visst noen som leker sykehus. Men det har Helge ikke lyst til å være med på. I barnehagen lærer barna å hjelpe hverandre. Disse to har blitt ganske flinke til å dekke på bordet. Nei, men det er ingen tallerken her. Sånn, ja. Nå kan jeg sette koppen ved siden av. Nå får Helge og Fritjof mat. Helge vil sitte ved siden av broren sin. Ta siden av den for deg. Ja, du klarte det, men nå sendte han til deg. Og så skal jeg sende til deg, gutt. Ta gjerne. Hva sender du? Sånn. I barnehaven lærer barna å smøre maten sin selv. Og det er litt vanskelig til å begynne med, men etter hvert så går det bedre. Og så finner vi ut hva fritjof.
Fritjof skal ha på skiven sin. Kanskje Helge får litt leverposteibatter der i dag? Det gjør ikke noe, for det kan vi bare vaske av. Det gjør vi etterpå, det. Har et klarer å sende til meg den gule osten og så ostehøvelen sammen med? Ja, men jeg må ha brunosten. Og du skal ha brunosten? Så du mener Isak skal selge hele ostefatet? Det tror jeg Isak synes er veldig tungt, men vi kan se. Men jeg synes ikke det er veldig tungt. Isak. Sånn. Er det passe? Ja, fint. Oi, det er vanskelig å skjenke melk av en så stor melkepapp. Det kom litt fort, for den var så full. Da tar vi og tørker det etterpå. Jeg synes du skal gi litt melk til Helge først. Ja, så han er så tørst, vet du. Nå går det bedre. Nå gikk det fint. Litt der. Ja, det kom litt der, men det tørker vi opp. Fritjof, ikke sant? Du går på badet og henter en klutt, så tørker du opp det. Det er ikke Fritjofs tur til å vaske opp i dag. Men det er spennende å se på at barna vasker opp, synes Helge. Vi vasker opp den rene koppen også, vi. Ute på lekeplassen er det en hyggelig gutt som gjerne vil leke med Helge. Og nå begynner det å bli morsomt å være i barnehagen. Vi skal se hva det er.